er flere timer hvor jeg får fylle lungene med mest mulig luft, tømme dem på vannkontoppen. Nå er pulsen. Og der startet jeg kroppen. Ingen tenk til i 5 minutter jeg får nå. Man kan finne mye topp på hva som har skjedd med det der, når det dykker faktisk ut. Det kan være noe bak her ikke jeg har fått med meg. Det kan gå opp til hvor dykken går. Jeg er sikkert snemt for å se at dykken fortsatt har det bra. Ha faktisk følelse, man bytter slangen på dykken. Så nå kommer det til min nye slange som ikke er frøst. Vi er nede på 8 minutter og 13,4 sider. Hva har vi, Kristian? På 8 minutter og 37 minutter. Og med blod, Anna. Jeg har lyst til å gjøre flere stunts. Jeg har lyst til å gjøre et prøv på verdensrekord i utflytting i tvangstedet. Høyeste utflytting med flere tusen meter. Jeg har lyst til å prøve på den. Men ikke i morgen. Ikke i morgen. Det blir nok ikke i år.